Hei alle sammen! Vi kjenner Spidey, ikke sant? Spidey og hans fantastiske venner beskytter nabolaget mot skurker og redder dagen. Og takket være hans unike krefter og evner, klarer Spidey av og til å overraske skurkene uten å bli oppdaget. Følg med! Det er Spidey-alarmen! Og det betyr at Spidey trenger vår hjelp. Vil du hjelpe til med å finne ham? Husk at Spidey har på seg et rødt og blått superkostyme. Og vi har liten tid til å finne ham, ellers kan skurkene unnslippe. Ok, skru Spidey-sansen på maks, og så drar vi alle sammen for å lete etter Spidey. Kanskje vi skal se etter noen ledetråder? Det ser ut som Spidey er ute i gatene og jager en skurk som akkurat har ranet en bank. Kan du se fotsporene? Hvor er Spidey? Ser du noe? Det er mange steder han kan gjemme seg i denne gaten. Nei, det er helt tydelig at det ikke er Spidey. Kanskje han gjemmer seg på et høyt sted, slik at han kan snike seg inn på en skurk og overraske og fange ham? Vet du hvor han kan være? Det stemmer! Han gjemte seg i treet. Den skurken må ha blitt skremt. Og nå har Spidey fått tilbake de stjålne pengene. Bra jobba, team! Hva med et forsøk til på å teste våre ferdigheter? Det ser ut som en skurk har brutt seg inn i museet for å stjele en Wakanda-superstein. Spidey er nok i nærheten. Men hvor er Spidey? Han må ha gjemt seg veldig, veldig godt for å overraske skurkene. Husk at dette museet er fullt av søyler og kroker der han kan gjemme seg. Men jeg er sikker på at vi kan finne ham. Og husk at i tillegg til Spidey kan det være andre helter som gjemmer seg her. Så pass på at du ikke blander dem. Sånn ja, jeg tror vi har funnet. Å nei, det er ikke Spidey. Det antrekket er ikke rødt og blått, ser du. Det er Black Panther. Ta det med ro. Spidey kan ikke være langt unna. Der er han! Det var kjapt! For en bra Spidey-sans du har! Spidey og Black Panther har løst problemet sammen og fanget skurken. For et bra team! La oss dra på et siste oppdrag. Vent litt. Det ser ut som noen har gått inn på biblioteket med skikkelig skumle hensikter. Og utifra latteren høres det ut som en skurk. Det ser ut som han er ute etter å skaffe seg et magisk mysteriesverd. Følg med, Team Spidey! La oss se om vi kan finne Spidey denne gangen. Hold øynene åpne. Hei, hva var det? Skurken må få tak i sverdet. Denne gangen må Spidey gjemme seg veldig godt om han skal overraske skurken. La oss se. Hvis det er skurken, er det så klart ikke Spidey. Se nøye etter. Kanskje han gjemmer seg bak noe? Vent et øyeblikk. Hvem er der? Det ser ut som Spidey, men nei. Det er lagvennen Ghost Spider. Hun er alltid klar for action. Men Spidey? Kanskje han gjemmer seg bak den rustningen? Eller kanskje... Spidey har gjemt seg bak et skjold. For en god idé! Gudskjelov, akkurat i tide. Skurken kom seg nesten unna, men vi klarte å fange dem alle sammen. Vil du se hvordan vi gjorde det? Se her. I den første testen fant vi Spidey som gjemte seg i et tre. Fra høyt der oppe overrasket han skurken og fikk tilbake de stjålne pengene. Så fant vi Spidey på et museum som gjemte seg bak en søyle og hjalp Black Panther å fange en skurk. Og til slutt, men ikke minst, lurte Spidey skurken ved å gjemme seg bak et skjold. For et utrolig team! Dere har den sterkeste Spidey-sansen noensinne! Tusen takk for at du hjalp Spidey å redde dagen! Go, Spidey-team! Abonner for å finne enda flere videoer! Og husk å følge med på Disney Junior for å se alle dine favorittserier!